stemme. I disse dager feires de dødes dag. Halloween. Kanskje andre steder i verden også. Disse feiringene, de har mange likhetstrekk, men med lokale variasjoner. Og jeg er ingen ekspert på dette området, men jeg har lest litt her og der. Nettet og i denne boken. Særlig om de dødes dag, som er en meksikansk feiring. Så jeg tenkte jeg skulle lage en video i anledning feiringen. De ser ikke du. Ok. Jeg har lyst til å snakke litt med deg om de dødes dag. Halloween. Og alle sjelers dag. Og helgens dag. Jeg har lyst til å fortelle litt om hva jeg har funnet av informasjon om den historiske bakgrunnen til disse feiringene. Og så vil jeg vise deg noen bilder fra denne boken om de dødes dag. Så har jeg med i tillegg denne fargeleggingsboken med de dødes dagtegninger. Jeg tenkte jeg skulle avslutte videoen med å begynne å fargelegge et av motivene i boken. Men det er ikke sikkert jeg gjør ferdig hele tegningen på tape. Men jeg kan legge ut et bilde av det ferdige resultatet på bloggen min. Masse fine motiver her. Og egentlig så kan vi kalle det de dødes dager. For denne meksikanske feiringen, den pågår i 2 dager. 1. og 2. november hvert år. Feiringen har røtter langt tilbake til tiden før de spanske conquistadorene ankom kontinentet. Og ifølge denne boken, ja, og Wikipedia, så feiret både mayaene og aztekerne de døde. Men før den spanske erobringen, så ble feiringen utført i juni og juli. Så, etter at katolisismen fikk innpass i Mexico,
så ble feiringen flyttet til november, slik at det passet sammen med alle sjelers dag og alle helgens dag. Og dagens feiring av de dødes dag er en blanding av pre-kolumbiansk kultur og disse katolske høytidsdagene. Jeg skal fortelle mer om de dødes dag senere. Og du skal få se bilder fra boken, jeg lover deg. Noen få, i hvert fall. Men akkurat nå så hopper jeg litt videre til allhelgens dag, alle sjelers dag. Den katolske kirke er lagt til 1. november, mens 2. november kalles alle sjelers dag. Alle helgens dag er en helligdagsmarkering, og festen for de helgener hvis navn ikke er kjent. Det var pave Gregorius den tredje, som innførte at allhelgens dag skulle markeres den 1. november, en gang på 700-tallet, ifølge Wikipedia. Så ble alle sjelers dag innført i den katolske kirke i år 998. Og det skulle være en felles messedag for de døde som var så fattige at de ikke hadde penger til å la presten lese sjelsmesse over seg. I den katolske kirke er det tradisjon å stelle med, pynte og tenne lys på graven. Sjelers dag har ikke lenger noen fast tradisjon i Norge. Som minnedag falt den bort etter reformasjonen, mens allhelgens dag og allhelgens aften i den norske kirke er lagt til første søndag i november. Og jeg husker som barn og sette lys på graven til besteforeldrene mine. Og da var gravlunden alltid full av lys. Og sånn sett så kan man kanskje si at praksisen rundt alle sjelers dag og alle helgens dag har smeltet litt sammen her til. Så er jeg i midten av 30-årene, så dette var vel en gang på 80- og 90-tallet. Nå vet jeg ikke om det er vanlig, eller like vanlig som det er. Å sette lys på graven i dag, akkurat på allhelgens aften. Og selv om jeg fortsatt passer på graven til mine besteforeldre, så har jeg nok ikke vært så flink til å holde tradisjonen med lys på graven og helgens aften. Halloween har kanskje tatt over mye av feiringen her i Norge. Men også i Halloween er lys og lykt.
Ordet Halloween stammer fra det engelske All Hallows Eve, eller All Saints Eve. Men feiringen, den har røtter i en gammel keltisk tradisjon. Og en høsttakkefest som ble kalt Samhain. Og jeg vet ikke om dette er riktig uttalt ordet, men det staves S-A-M-H-A-I-N. Og dette ordet, det er gelisk, og det betyr sommerens slutt. Feiringen stod på de britiske øyer, og det skulle feires 31. oktober, og dette skulle sammenfalle med innhøstingen. Halloween-feiringen er en stor begivenhet i moderne tid. I engelskspråklig land, og særlig i USA, hvor denne tradisjonen kom gjennom irske innvandrere. De siste 10, kanskje 15 årene har Halloween også blitt feiret her i Norge. Men tilbake til Samhain. Det var nyttår i den keltiske kalenderen. Og på Wikipedia står det at denne overgangen representerte en utfordring, siden den iboende kraften i både det gamle og det nye året var for svake til å holde de underjordiske kreftene borte fra jorden. Og derfor var dette en hjemsøkt natt. Og kaoset som oppstod i denne overgangen mellom to år ble gjennombrettet ved daggry, da det nye året hadde fått tilstrekkelig styrke. Det er vanlig å pynte med gjenstander som symboliserer døden, de levende døde og svart magi under Halloween. Og i dag, i moderne popkultur, ser vi dette representert gjennom spøkelser, skjeletter, hekser, zombier, små djevler, etterkopper, vampyrer, og så videre. Det er også vanlig å bruke symboler for høst og grøde i feiringen. De utskårne gresskarne, for eksempel. Og svart og oransje er litt typiske Halloween-farger. Der svart representerer natt og mørke krefter, mens det oransje representerer markens grøde. Tilbake til Mexico og de dødes dag. Jeg vet ikke om du ser Day of the Dead etter denne boka. Ganske enkelt. Det er en kjempefin bok med masse flotte bilder i. Jeg kan ikke vise deg alle dessverre, men du skal få se noe. I mange hjem som feirer de dødes dag, så lager man et lite
til husalteret. Her et eksempel fra operkamera. Klarer å vise deg. Dette husalteret, det pyntes etter alle kunstens regler. Og det lages for å hedre døde familiemedlemmer. Og man setter frem ting som minner en om disse slektingene. Mat og drikke som de var glad i. Og bilder av de avdøde. Her altså et fotografi av et slikt alter. Etter troen så er det slik at himmelens porter åpner seg ved midnatt 31. oktober. Og da gjenforenes sjelene til alle avdøde barn med sine familier i 24 timer. Og da er det vanlig å sette frem leker og søtsaker på alteret. For eksempel de typiske hodeskallene laget i sukker. Det er en her, jeg vet ikke om du kan se det. I sukker eller i sjokolade. Den 2. november så kommer også de sjelene, de voksne sjelene, for å delta i festen. Og da setter man frem sigaretter og brennevin til dem. Andre ting som plasseres på alteret er blomster. Det typiske brødet som lages til denne høytiden, skal vi se. Det er så hvitt. Skal vi se. Om vi kan få det frem. Du ser kanskje så hvitt deler av brødet her. En annen typisk dekorasjon som du kan se på dette bildet, det er disse dekorasjonene i silkepapir, tynne papirdekorasjoner, gjerne med hodeskaller på. Og disse altrene, de er ment og invitere de døde med på festen, og være en påminner om livets goder og gleder, i stedet for å dvele over døden. Det er ganske fint, synes jeg. De dødes dag kan bli en ganske dyr feiring, men man bruker så med ressurser på den, fordi man tror at glade og fornøyde sjeler bringer beskyttelse, visdom og lykke til sine familier. Den 2. november så flytter man feiringen til gravstedene, der familien vasker gravstenen. Og de spiller kort, og de hører på musikk, og de minnes sine døde slektinger i fellesskap med andre familier. I landsbyene i Mexico så holder tradisjonene landsbyens innbyggere samlet.
dödes dag och elementer från feiringen har blivit populära i kunstuttryck och stora delar av världen idag. Och denna boken här, den heter Day of the Dead, Art, Inspiration and Counterculture. Den är skrivet av Russ Thorne med ett förord av, vi ser vad står det, David Lusso. Det är massa flotta bilder inne här. Jag kan inte visa alla sammen. När det gäller ett kunstuttryck så är Tim Burtons filmer en av de goda exemplen. Och här ska vi se. Här är ett bild. Nightmare Before Christmas, eller ett förjulsmareritt som den heter på norsk. Och Tim Burton, han inkorporerar ofta elementer från De dödes dag i sitt arbete. Handlingen i den filmen är satt till Halloweenland. Men man kan tydligt se inspiration från De dödes dag. Och visa ett annat bild. I Halloween-feiringen också här i Norge de siste årene ser vi att stadig flere sminker sig och klär sig ut inspiration från ja de mexikanska sockerrådeskalorna. Så. Det är väl lite om bakgrund och likheter och skillnader. Dödes dag, Halloween, alla sjelers dag och alla helgens dag. Jag hoppas du likte det. Ja, det gick att rädda för mycket fel information. jag vet att man kunde snackat länge om det här. Här kan man verkligen fördjupa sig. Och jag syns att det tema är väldigt spännande. Men jag har egentligen akkurat börjat att läsa. Då lägger jag vekt den här boken. Så, det är från denna. Just add color, Day of the Dead. Artwork by Sarah Walsh. Så här är det 30 illustrationer.
Så man kan... Her har vi damen. Vi ser henne da. Illustratøren. Jeg vet ikke om du kan se det. Illustrasjoner som man kan fargelegge, og så kan man dekorere med dem, henge de opp. Ja, jeg tenkte jeg skulle fargelegge denne. Så. Jeg hadde egentlig ikke tenkt jeg skulle snakke så mye. Så jeg håper det blir noen fine lyder som du kan nyte. Men hvis du har lyst til å se det ferdige resultatet, vi får da se hvordan det blir. Så tenkte jeg at jeg kunne legge det ut på bloggen min når jeg ferdig. Så da begynner jeg snart å tegne litt fargelegge. Jeg skal ikke noen minutter med det. Håper du slapper av. Og så ønsker jeg deg en god feiring. Du skal feire enten de dødes dag. Så det har feiret allerede.